I et varmt samfunn tar vi vare på hverandre. Jeg stolt av å bo i en by som har vedtatt å ta imot 65 ekstra flyktninger de neste to årene. Jeg ikke stolt av å bo i et land som behandler lengeværende asylbarn på den måten som vi gjør. SV tar kampen for Haushin og Naushin, som 9 og 11 år. De født og oppvokst i Haugesund og har bodd her i hele sitt liv. De haugesundere så gode som noen. Vi vil ikke være med på at innvandringsregulerende hensyn skal veie tyngre enn hensynet til barns beste. SV har tatt saken til Storting og til statsråd. Vi håper du vil være med oss i kampen for et varmere samfunn og stemme SV 14. september.